God dag. Mitt navn er Pedersen. Ja, det høres kanskje svært enkelt ut, men jeg er kommet til verden med Vold, så jeg heter egentlig Jeremias Vold Pedersen. Det blir jo straks litt bedre, ikke sant? De må ikke nærme meg til å le, for jeg er sånn fryktelig kilen, skal jeg si. Min far lo første gang han så meg, og siden har jeg hatt med å le. Jeg er dikter. Det vil si, jeg er ikke egentlig dikter, altså det er ikke egentlig... Jeg er egentlig ekspeditør i en større grønnsaksforretning. Er det kanskje noen andre her som er det? Det ville være morsomt om det ene kålen ble pratt til andre, ikke? Har de hørt sånn tøys? Men i min fritid så dikter jeg da. Og da dikter jeg sånn dikt. Jeg mener sånn alminnelig dikt, altså ikke sånn mensendikt eller hva det er, ikke aldri. Det var god, hva? Den har jeg lavet selv nå i dette øyeblikket. Jeg har en poetisk åre. Jeg er nemlig langt ute i familie med Ibsen. Han Ibsen, vet jeg. En god venninne av min bestemor var nemlig Kostvik hos Ibsen. Og du vet, ene følger jo med deg, andre da. Og så har vi jo andre kunstnere i familien, da. Jeg har en tante som trår vannet. Det er kanskje en litt eiendommelig gren av kunsten, det skal jeg gjerne innrømme. Men hun klarer en halv time. Da begynner det å gå trått. Sånn fokstrått. Har de hørt sånn tøys? Men... Ja, de får virkelig unnskylde disse brillene mine. De generer meg så grusomt. Jeg ser så dårlig når jeg har dem på. Har de hørt sånn tøys? Men det er jo så moderne å gå med sånne briller nå for tiden, så. Det er ikke noe glatt i det. Men jeg tar meg gjerne et lite glatt ved siden av, ja, det går så bra. Nei, jeg står her og tuller meg rent bort. Jeg skulle jo egentlig lese opp det. De kan tro jeg var nervøs til å begynne. Men nå er jeg meget bedre. Jeg synes det er moro her. Har du hørt sånn tøys? Jeg har en del dikt med meg her, da. Her har vi. Ja, så her har vi et som er ganske godt av et som heter Frokoststemning. Det er også merkelig navn forresten. Ja, jeg kan alle disse diktene mine innatt, så de behøver ikke være redd for at jeg kan dem utenatt, holdt jeg på. Har du hørt sånn tøys? Ja, så begynner vi da. Og jeg vær så veldig å be dem holde pusten i 5 minutter. Det går jo bra, tenker jeg. Ja.